du er fanget i ørkenen. Så, ja, jeg kommer garantert til å sammenligne det her med Forbidden Island, fordi det er akkurat samme designer, og det er veldig likt utseendemessig. Forskjellen da, det er jo... Disse her, hva er det? Og hvorfor er det ikke en brikke i midten? Og... Hva gjør dette her fjellshelikopteret her for noe? Ingenting. Og hva er disse brikkene? Og hva er denne for noe som står på? Jeg står, ikke minst. Hva er dette for noe? Dette er det som skiller det ifra Forbidden Island. Eska til Forbidden Island, den var jo sånn. Så det er ikke bare at de har byttet navn, men de har også omtrent doblet størrelsen på eska. Så det er litt mer innhold her, det er det. De skipene her, det skipet her, mener. Dette er det skipet du må finne. Og så er dette motoren, og det er kompass, og så er det propellen, og så er det sikkert drivstoff du må finne. For det er et sånn gammelt, sagnomsust skip, som vi skal prøve å finne, for det er vi krasjet i ørkenen. Der. I Forbidden Island så har du rollekort, altså forskjellige egenskaper per spiller. Det har du også her i Forbidden Desert. Du har en arkeolog, som gjør at du kan fjerne to i stedet for en sånn en, per handling. Du har altså fire handlinger også, her også. Så har du en klatter, som gjør at du kan klatre hvis det er mer enn en sånn en, hvis det er på den siden. Veldig bra det også. Så har du en veldig viktig rolle, vannbergeren. Han har da fem vann i kantina si, eller flasker. Andre har bare fire. Og vann er veldig viktig her også, for hvis du går ned til null, eller under null, så er du død. Hvis en dør, så er alt tapt, fordi hvis nok så må alle være med for å styre skipet her og bygge sammen til å komme og gå over før stormen tar over han og sluker alle. Så er det meteorolog. Han høres ikke kjedelig ut egentlig, men han er veldig, veldig nyttig. Han kan da forutse hvordan stormen kommer til å bli, og så kan vi forberede oss såpass mye at vi kan vente med enkelte steg i stormen, for eksempel at solen steiker. Navigatøren, som flytter andre spillere, den er også vanlig i Forbidden Island, og utforskeren som kan gå diagonalt. Det er de rollene som finnes i Forbidden Desert, og som er egentlig ganske like som i Forbidden Island, og det er egentlig et fint ting for det. Det minner da, at navnet passer seg. Dette er en verdig oppfølger i sånn sett at det ligner veldig på det forrige, men likevel, hva er nytt her for noe? Stormen er selvfølgelig ny. Her har vi da et sånn stormbunke, her. Den viser da hvordan storm beveger seg. Den ligger ikke i midten, selvfølgelig. Vi trekker et kort etter vi har vår tur, akkurat som i Forbidden Island, sånn. Så ser vi at nå skal det en brikke den veien, altså vestover. Så vi gjør sånn, flytter den dit, og så legger vi på en sandmarkør på den for å vise at stormen er her, ja. Nå er kjernen til stormen der, og dette er da litt nedgravd. Nå skal kanskje komme flere kort som sier at, oi, nå skal vi ha det tilbake igjen, så stormen snur, vi går dit. Og nå er det kommet dobbelt så mange der, så nå må vi legge på en sånn bakside, altså mørk side. Her kan vi ikke gå lenger, da må vi grave vekk sanden først. Så det er stormen i den skal. Den kan også bevege seg på andre måter, du ser nedover, tre vestover, østover og nordover. Men det skumle er jo ikke bare at storm beveger på seg, det er for så vidt greit, for vi kan bare grave vekk sanden og sånn. Så er det i orden. Problemet er når det kommer at sola slår ned på det hardt, og da må alle som ikke er i skjul trekke drikke fra flaska si, og vannstanden går ned. Hvis du ikke har mer vann igjen, og den her kommer fram, så er du død. Så den er hard. Den kommer fire ganger i løpet av en runde, eller løpet av en bunke. Og i tillegg så er det at stormen blir heftigere. Så du trekker enda flere kort til slutten av turen din. Det er stormen. Den flytter seg rundt omkring, og ender opp med at brikkene skyver rundt på seg. Målet er samme i spillet her. Vi skal samle skatter. Men det er ikke skatter egentlig, det er jo gjenstander som skal hjelpe oss til å bygge skipet. Vi vet at skipet finnes et sted i ørken, vi vet ikke hvor. Og det at stormen driver og flytter rundt på brikker, gjør det ikke enklere. Så vi må da navigere oss rundt med de fire handlingene her per tur, og så må vi finne sånne hint. Dette viser da hvor motoren ligger, du ser en motorsymbol der, og så viser det at motoren ligger her et sted. Og så må vi finne det andre hintet. Vi skal se om vi finner det kjapt her. Dårlig forberedelse, jeg vet, jeg vet, jeg vet. Det andre hintet fant jeg, hurra. Det ligger her, sånn. Den viser da den retningen. Så hvor disse linjene her krysser, der er skatten. Nå mangler det bare at vi må grave opp sanda. Vi må bruke en handling på å snu brikken da. Og så må vi også bruke en handling på å plukke opp motoren og plassere den
fint på skipet. Den her faktisk har metall, det litt kult. Og dette er ting som følger med i spillet, det ikke bare noe jeg har funnet utenom. De ser faktisk sånn ut, så det veldig kult. Sånn funker hintene, det både for energi og propell og kompass. Og den her, den ligger bare, den ser sånn ut. Og det bare samlepunktet, altså helikopterplassen. Det jo alle samles til slutt når skipet ferdigbygd og vi kan stikke av. Vi trenger ikke noe kort for å stikke av denne gangen, for vi samler ikke på kort. Du kan få kort selvfølgelig. Det finnes gjenstander her også, sånn tidsmaskin som hjelper deg å få flere handlinger, eller sandblåser som kan blåse sand. Jetpack, hvem har vel ikke det i moderne tider? Eller solskjold som hjelper deg hvis det blir tørke eller sola slår ned på det. Det finnes andre måter å gjemme seg fra sola på også, det er sånne tunneller som dette her. Som gjør at du kan gjemme deg i tunnelen og slippe å bli skikkelig tørst, så kan du gå fra tunnel til tunnel med hvor som helst på kartet, så lenge det ikke er sånn sandblås som det. Så det er det spillet handler om. Og det er veldig likt som Forbidden Island nok en gang. Men denne gangen så må du samarbeide mye mer. Åh, så det blir fort varmt i ørkene. Jeg er helt tørr på tunga. Jeg må ikke spytte heller. Hvis ikke man samarbeider spillet her, så blir man tørst. Åh, tenk bare på vann. Hvor er vannet hen? Hvorfor forlot de meg? Hvorfor gikk jeg alene denne veien her? Jeg burde holdt meg med venner mine og fått vann. Og vann er så sinnssykt viktig i det spillet her. Du må holde det sammen samtidig som det sprer deg ut og gjør nytte. Og disse tunnelene her, jeg vet ikke om du ser det en gang her. Ja, de tunnelene som vises da, de er sinnssykt nyttige å ha. For hvis det slår sånn ned og du er i en tunnel, så slipper du å drikke vann fordi du har det greit og kjølig. Og hvis du finner vann også, så kan du fylle på flaska di. Men hvis du gjør det, så forsvinner vannet for alltid. Så det finnes da 3 like brikker med vann på. Det står sånn en liten vanndråpe nede her og hjørnet, men en av dem er et speilbilde. Og hvis du går alene her og finner vann, så får du vann riktig nok, men så tørker du ut. Ingen av de andre medlemmene får noen ting hvis ikke du gir det til dem, men du får så mye vann. Hvis du går der, hele gjengen samler seg for å slukke tørsten sin, og så ser vi her, åh, det er vann, vi snur rundt, og så er det en luftspeiling. Det var tragisk, rett og slett tragisk, for det er så lite vann i det spillet her. Så du ser ikke forskjellen på de 3 brikkene her. Hvor er vannet? Er det den? Ja, er det den? Nei. Ikke sant? Det er ikke lett å se. Heldigvis så finnes det gjenstander som du kan se under brikker underveis. Når alle bitene er samlet, og alle har funnet frem til der hvor fly ligger, så bygger vi sammen, og så flyr vi i gårde. Jeg vet ikke hva sånn lyd er laget, men sier og så er du i trygghet. Så er det veldig kult skip. Oi, alle må overleve her til de kommer til fly, hvis ikke så går det ikke. Det sier seg selv. Det er altså Forbidden Desert, som er ganske ulikt Forbidden Island, selv om det ligner veldig. Jeg sa det kanskje ikke nok ganger hvor stor likhet egentlig var mellom Forbidden Island og Forbidden Desert, men det var i alle fall det. Det er samme type brikker, og det er samme type handlinger, og du har egenskaper akkurat som i Forbidden Island som gjennom er da Pandemic. Så jeg synes det her er en verdig oppfølger, det øker litt kompleksitet, og det øker også vanskelighetsgraden, og samtidig så øker det samarbeidskravet. Du kan gå din egen vei. Du kan gjøre som du vil, det som du tror er lures, men du kan også ende opp alene, uten vann, og uten sted å søke ly. Så du kan ødelegge alt for alle hvis du virkelig går inn for det, men her er det viktig å holde seg sammen og ha et tett samarbeid, og planlegge fremover hva som er lurt for fremtidige trekter. Altså, plassere litt sånn hvor stormen kan ligge hen, og hvor du kan komme ned det. Hvor det kan samles etter et par turer, og hvor stor er sjansen for at sola slår ned denne gangen. Du kan hele tiden kalkulere det med hvor mange kort som tok underveis. Så jeg synes dette er et fint spill. Det eneste som er litt dumt, det er disse sandbrikkene. De må hele tiden plasseres ut, og det er litt sånn dillete, egentlig. Det skal snus opp ned, det skal ikke snus opp ned, så skal det 3 stykk som flyttes bortover der, og så må det legges 3 brikker opp på de brikkene som flytter på seg, og så går sand enda en gang, og da skal det ny sand opp på der igjen, og så kommer stormen en 3. gang, og så ny sand opp på der igjen, og så 4. gang kanskje også, hvis det kommer så langt, det er 5 eller 6 ganger, avhengig av hvor mange spiller det er, hvor langt det kommer i spillet. Så det er litt sånn dill og dall. Men alt i alt så er dette her et fornøyelig spill, som jeg sterkt kan anbefale.
Hvis du har Forbidden Island, bør du skaffe Forbidden Desert? Litt i tvil der, faktisk. Har du Pandemic, så kan Forbidden Desert være en fin erstatter, eller ikke erstatter, men en tillegg for litt lettere spill. Forbidden Island er jo en slags mini, eller lettere utgave av Pandemic fra før av, så hvis du har Pandemic kun, så vil jeg anbefale Forbidden Desert over Forbidden Island. Det vil jeg gjort. Men trenger du begge to, det vet jeg ikke helt. Nå tror jeg ikke jeg kommer til å spille Forbidden Island igjen med det første, da, for å si det sånn. Så kanskje jeg kommer til å si at Forbidden Desert erstatter min Forbidden Island etter hvert. Det vil tiden vise etter hvert. Nå ser jeg.